Helse- og omsorgsminister Bent Høie, hva innebærer det nye forslaget som dere nå har lagt på bordet? Ja, det innebærer at det ikke blir innført noen reservasjonsmulighet, og at kvinner som oppsøker leger skal få god hjelp. Leger som av samvittighetsgrunner, eller med av, skal få ordningen med at leger skal skrive unna abortanvisning, for det kvinnen selv som henviser abort, og dermed så løser vi også problemet for leger som av samvittighetsgrunner ikke kan henvise til abort. Og så innfører dere i stedet en samvittighetsfrihet. Fortell om det. Nei, vi innfører ikke noe nå. Det vi gjør er at vi nedsetter et offentlig utvalg som skal vurdere samvittighetsfrihetsspørsmål for norske arbeidstakere generelt utifra både Europeiske menneskerettighetskommisjonen og at Stålsett-utvalget som utreder religion i det moderne samfunnet og mente at det var behov for å utredes nærmest. Var dette noe KrF krevde for å gå med på å fjerne reservasjonsretten? Altså, de samtalen vi har hatt med KrF har ikke vært preget av at vi har kommet med krav til hverandre. Det har vært preget av gode samtaler om å finne en god løsning.